Og så har vi jo dette da. Dette var jo den store tingen. Det var kø for alt. Det var knapphet og kø. Og pussy er jo at under krigen var det ganske bra med penger blant folk. Men det var ikke noe å kjøpe for pengene. Og det førte jo likevel til noe litt merkelig som sier kanskje noe av den norske folkesjel. En av de køene du ser der, det er en kø for å ta lodd i pengelotteriet. Altså for å spille lotto. Folk hadde for mye penger, mer penger enn de var ikke varer, men likevel satser de å bruke penger for å få enda mer penger de ikke kunne kjøpe varer for. Så liksom, den norske folks tilhengere må være gamble og kaste vekk pengene sine på håpløse spill med utrolig lave odds. Den var helt uavhengig av okkupasjonen og fredstiden. Men som sagt, det var ikke dette som var problemet med dagliglivet. Hva var det da som var det vanlige? Jo, det er dette. Blendingen. Svarte blendingsgardiner måtte trekke for, og de gikk vakta for å se om det kom så mye en lysstrip ut. Og det, noe av det første folk gjorde 8. mai 1945 når freden kom, det var å rive ned blendingsgardinen og brenne dem ut i gaten. Det var svarte rullegardiner som man skulle ha. Blend for at ikke fientlige bombefly skal se byen om natten. Og så har vi da rasjoneringskortet. Og jeg kan huske at rasjoneringen fortsatte lenge etter krigen. Jeg gikk med rasjoneringskort for sukker og kolonialvarer, som det het, med min mor som måtte klippe for å gå selv om jeg er født etter krigen. Og den siste rasjoneringen ble opphevet i 1961, og det var rasjoneringen av biler. Da fikk du lov å kjøpe biler uten å måtte be om myndighetens tillatelse. Her har vi et typisk 1944 kjøkken, som dere ser hvordan man hadde det. Og det skjedde veldig mye kreativt på de kjøkkenene i retning av å lage. Min farmor viste meg blant annet hvordan man greide å lage biff. Grå, seig biff av valkjøtt. Med å la det trekke i eddik for at transmaken skulle komme ut av valkjøttet. Og dette var ikke sånn enkel vågevalkjøtt som vi får. Det var sånn seige slintrer av en gammel blåval som hadde lagt helt fra Antarktis og frem, ikke sant? Så her var det, og så var det svart brød. Og de var så lei på dette svarte brødet. Det de ikke var klar over var jo at pumpernickelbrød av tyskerne regnes for å være en delikatesse. For nordmennene var dette svarte brødet alldeles forferdelig og et tegn på nød. Men folkehelsa har jo aldri vært bedre enn under krigen. Det var jo fryktelig sunn mat folk spiste. Men så var jo dette her da at det var jo ikke det de savnet mest. Snakket du med krigsgenerasjonen, og Gud skal vite at jeg har snakket med krigsgenerasjonen i Nordpleng. Og jeg spurte dem hva de savnet. Hva var det de savnet? Det var dette. Tobakken. Tobakken var forferdelig. Det å være noe så utrolig som en ikke-røyker under krigen, hvis du var mann, det var du garantert popularitet. For da kunne du bruke tobakskortet ditt og gi til andre. Og det var sikkert tobaksmangel, det var rapporter om fiskere i noe som nektet å ro fiske, lå seg i sengen og stirret tomt inn i veggen av ren nikotinsug. Tobakk var et byttemiddel som var mer verd enn penger. Det var jo sånn at folk skjønte jo at de kunne jo ikke ha en likestilling her, så du fikk egne tobakskort for menn. For ellers ville jo alle forsøke å forføre kvinner for å få fatt i tobakskortene deres. Men det som skjedde var jo da at vi, Norge, spesielt Vestlandet, ble til Virginia. Bøndene begynte å dyrke tobakk. Og her har vi tobaksutsag, der man har tobaksblader. Så det er nesten ikke et småbruk på Vestlandet, der man ikke drev med tobakk. Min far var forlovet med min mor, og han var en rimelig nøktern mann, men han fikk overtalt min mor, så hun hadde da en søster som hadde gar på at hun måtte frivillig reise inn på garen for å tilby seg å luke i tobaksåkeren, og lønnen henne skulle være blad som hun kunne ta med hjem til far. Og dette var, så det fantastiske er at det var nytelsesmiddelet man savnet. Og ikke de, selv om det var for lite smør og for lite sukker og andre nyttige ting, så var det nytelsesmidlet man savnet. Det var i og for seg nok brennevin under krigen, for det greier alle nordmenn å få fatt i uansett. Men her har vi jo noe som irriterte selvfølgelig. Disse karene her fra Wehrmacht, de kunne jo gå og forlange varer uten rasjoneringskort.
Man ser jo at ekspeditrisen er ikke spesielt strålende. Så har vi jo noe annet som er daglig med krigen. Pengene. Ja, tyskerne hadde jo en konto i Norges Bank, så de kunne jo trekke penger. De hadde kontroll over pengepressen. Altså uten bare et totalitært regime, så de kunne jo bestemme hva pengenes verdi var. Så pengemengden var jo vanvittig, og det var jo da i perioder at man også lot lokale kommuner trykke småpenger. 5-kronersedler og 10-kronersedler og sånt ble trykket til. I Narvik hadde man på et tidspunkt 6 forskjellige pengesedler. I Bergen hadde man disse pengesedler, og før de tyske troppene fra Østlandet kom i kontakt med de tyske troppene fra Vestlandet, så utstedte man pengesedler i Bergen med titel Freistadt Bergen. Og selv de mest antinatiske bergensere syntes det var litt kult. Men så har vi jo altså noe det utrolig, og vi tar noe blikket til London. For det var ikke bare rare ting som skjedde i Norge, men det var jo også behov som folk hadde blant de utetroppene. Mange av englandsfarerne som har kommet seg over, de var jo gift i Norge. Og krigen trakk i landdag, og det ene året gikk etter det andre, og kjødets lyst begynte å gjøre seg gjeldende. Og det fikk da London-regjeringen til å fatte følgende provisoriske forordning, det vil si lov inntil Stortinget kom sammen igjen. Skilsmissen skjer ved dom, med mindre ektefeller enige om å overlate avgjørelsen til departementet. Departementet kan også treffe avgjørelse i saken når en av ektefellene søker om det, eller det på grunn av krigstilstand eller andre særlige forhold ikke er mulig å få forbindelse med den andre ektefellen. Det vil si en hvilken som helst norsk soldat i Storbritannia kunne gå på puben, som er gift i Norge, finne seg en engelsk jente, gifte seg med henne, og så si at dessverre han har ønsket å skille seg med kona i Norge, men han kunne dessverre ikke få fatt i henne. Slik at når da kona stod og lengtet på en mann skulle komme tilbake fra England i 1945, så kom han tilbake og fortalte kona at han var gift allerede i England. Derfor blir jo dette kalt for kong Haakons bigamilov. Og grunnen til at man gjorde dette, det var jo det at det var av hensyn til kampmoral til de norske troppene. Men det var jo ganske tragisk for en del kvinner da. Enten de var engelsk eller den norske parten, så gubben kunne velge å vrake hvilken av ekteskapene han ville ta hensyn til. Men det forteller jo ikke om hvilke ting man gjør i krig, ikke sant? Det er jo eksempler på ting.